Bane fra Stavanger, Sander Tveter. Og begge disse gutta debuterer på 10 000 meter her i Norgesmesterskapet. Vi skal la de gå noen runder før vi begynner å finne noen relevante sammenligninger for Sigurd og Sander. Ja, I hvert fall jevnt til åpning. 37-6 for Sigurd, 37-7 for Sander. Ny passering denne gangen med Sander Tveter så vidt foran. 1.11.1. Rundetiden 33.4 for Sander, 33.5 for Sigurd. Nå det Sander Tveter som passerer først på 1.44,8 etter 1200 meter. Rundetiden blir da 33.6 for Sander, rundetid 34 blank for Sigurd Henriksen. Jevnere nå, raskere runde denne gangen på Sigurd Henriksen, men Sander Tveter fortsatt foran på 2.18,8. Rundetiden 34 blank for Sander, mens Sigurd kjører 33.7 i rundetid. De ligger i øyeblikket 2,6 sekunder foran ledende Øystein Grødum. Ny passering for paret med Sander Tveter i føringen. 2.52,2. Rundetiden blir 33.3 for Sander. Han øker da med et halvsekund og ligger nå 3,2 foran Øystein. Sigurd Henriksen har 34.2 i rundetid. Da det Sander Tveter fra ytre denne gangen etter 2400 meter på 3.26,4. Da blir rundtiden 34.1, og han taper 4 tiendeler til Grødum, ligger nå 2,8 foran. Sigurd har 34 blank i rundetid. Ny passering med Sander Tveter i føringen. 34.3 nå på runden. Det betyr at han tapper 7 tiendedeler til Øystein og ligger nå 2,1 sekund foran. Rundetid for Sigurd 34.5.
Så det 3200 meter for løperne på 4.35,3. Rundetid 34.5 nå for Sander. Da tapper han 8 tiendeler til Øystein og ligger 1,3 foran. Rundetiden for Sigurd var raskere med 34.2 på denne runden. Sander Tveter fra Indre øker farten litt grann. 33.9 i rundetid nå for Sander. Da tappte han bare 2 tiendeler til Øystein og ligger 1,1 sekund foran. Sigurd har en raskere runde på 33.8. Så det jevnere. Fortsatt Sander Tveter fra Ytre på 5.43,4. 34.1 i rundetid. Taper 4 tiendeler til Øystein. Ligger nå 7 tiendeler foran. Mens rundetiden for Sigurd var 33.6, og han økte med 1 tiendedel i forhold til Øystein, og ligger nå 6 tiendeler foran. Så det Sander Tveter fra Indre på 6.17,2. Rundetiden ned i 33.7. Da øker han med 3 tiendeler til Øystein Grødum og ligger nå 1 sekund foran. Rundetiden for Sigurd 33.9. Så det helt jevnt løperne i mellom. Sigurd et hundredel foran på 6.51,3, passerer med rundetid 33.7 og økte med 2 tiendeler på Øystein, nå 8 tiendeler foran. Rundetid for Sander Tveter 34.1. Da det 12 runder igjen til løperne kommer opp. Sander Tveter fra Indre denne gangen på 7.25,3. Rundetiden 33.9 og øker til Grødem, ligger 1,1 sekund foran. Rundetid for Sigurd 34.2. Flott duell ute. Nå det Sigurd som så vidt foran fra indre bane igjen. 7.59,2. 33.7 i rundetid. Øker til Grødem og ligger nå 1,2 sekunder foran. Rundetid for Sander Tveter 34 blank. Så det en ny passering for løperne. 8.33,3 for begge løpere. 34 blank også i rundetid for begge løpere. Og det nå 1,3 sekunder foran Øystein Grødum. Så det 9 runder igjen i det de kommer opp og passerer på 9.07,3 ved Sigurd Henriksen. Rundetiden 34 blank for han, 34.1 for Sander. 1,6 sekunder foran Øystein Grødum.
Da det helt jämnt løperne mellom 9.41,4 for begge løpere. Sigurd får 34.1 i rundetid, mens Sander får 33.8 i rundetid. Og de ligger nå 1,9 sekunder foran Øystein Grødum. Mener om landsrekorden i 15-årsklassen, som 14.18,53 og innehas av Allan Dahl Johansson. Sigurd i denne årsklassen, og ligger i øyeblikket an til å sette ny landsrekord dersom han slår Øystein Grødum til slutt. Her kommer de opp og passerer etter 7200 meter på 10.14,7. Rundetiden kraftig ned nå i 33.2 for Sigurd Henriksen. 33.4 for Sander Tveter og plutselig 2,7 sekunder foran Øystein Grødum. Tveter fra indre bane på 10.47,8. Rundetiden ned i 32.9 nå for Sander Tveter. Øker med 1,3 sekund til Grødum og ligger 3,8 foran. Sigurd har 33.7 i rundetid. Ny passering med Sander Tveter i front er 11.20,1. Rundetiden ned i 32.2 nå for Sander. 5,2 sekunder foran Øystein Grødum. Mens Sigurd går også meget bra. 34 blank. Han ligger nå 2,8 sekunder foran Øystein og tapte 4 tiendeler kun på siste runden. 5 runder igjen. Sander Tveter inn til 11.52,6 etter 8.400 meter. Sterk runde på 32.5 for hans del. 6,5 sekunder foran Øystein Grødum. Mens Sigurd han får 34.1 i rundetid, taper bare 4 tiendeler til Øystein og ligger nå 2,4 sekunder foran. Minner om at Øystein sluttet på en tid som bedre enn landsrekorden i 15-årsklassen. Så det 8.800 meter for løperne Sander Tveter på 11.25,2, rundetiden 32.6 og 7,6 foran. Men nå øker også Sigurd, 33.6 går rundetiden ned i og tar 2 tiendeler fra Øystein Grødum, ligger 2,6 foran. Så det 2 runder igjen for løperne Sander Tveter på 12.58,2. Rundetiden 33 blank for Sander, mens Sigurd kjører nok en runde under 34. 33.8 denne gangen, og 2,7 foran Øystein for Sigurd. 8,6 for Sander. Her kommer Sander Tveter for siste gang. Han i ferd med å sette familierekord i Tveter-familien. Passerer på 13.31,7 og har 33.4 i rundetid og ligger nå 8,9 sekunder foran Øystein Grødum. Den gamle familierekorden til Øyvind Tveter på 14.43,53. Sigurd Henriksen han har 34.1 i rundetid. Tapte 4 tiendeler til Øystein Grødum, men vil sette ny landsrekord i 15-årsklassen. Den gjeldende 14.18,53. Og innehas av Allan Dahl Johansson. Her kommer Sander Tveter inn til 14.04,56. Ny personlig rekord og ny familierekord i Tveter-familien. 14.04,56. Og så blir